en dumme spørsmål med meg, Maria Stavang. Programmet hvor jeg, Maria Stavang, stiller de dumme spørsmålene som alle lurer på, og som alle egentlig kan google seg til, men det er ingen som gidder. Dagens gjest er aktivist, rådgiver i FRI, Foreningen for kjønns- og seksualitetsmangfold, og i tillegg så er han lektor i biologi. Her er han. Luka Dahl Espseth! Gi henne en varm applaus! Velkommen! Fantastisk. Luka, velkommen her til mitt program. Takk. Du er jo trans. Ja. Applaus for det! Wow, du ser ut som en helt ekte mann. Ja. De fleste menn gjør jo det. Ser ut som helt ekte mann. Ja. Ja, men har ikke vi vært flinke som husket transflagg og prideflagg? Ja, altså, jeg tenker jo at dere ikke har vært så imponerende. Dere har jo blant annet hengt regnbueflagget opp ned. Men selvfølgelig, hvis du trenger skryt for å ha vært en god alliert, så kan du få det av meg. Ja. Vær så god. Applaus. Men du er jo lektor i biologi, Luka. Hvordan er situasjonen der nede? Spør du om hvordan tissen min ser ut, liksom? Ja. Du vil se på tissen min? Nei, nei, det skal du få slippe. Fordi hvis du viser frem din, så kan jeg vise frem min. Du har ikke lyst til å se min tiss. Nei, hvorfor har du lyst til å se min tiss? Nei. Nei. Jeg har ikke peiling. Du er også rådgiver i en seksuell organisasjon. Hvordan har man samleie som en transperson? Du kan faktisk ikke spørre folk hvordan de har sex. Det er helt sånn intenst, personlig, privat og intimt. I tillegg til at jeg tenker at du burde klare å tenke deg til at folk har sex forskjellig. Og at transfolk ikke er en gruppe, og vi oppfører oss ikke alle helt likt. Men se her. Har du søsken? Om jeg har søsken? Ja. Jeg har to brødre. Det var alt vi hadde i dag. Tusen hjertelig takk, Luka. Du har vært helt fantastisk. Og velkommen tilbake neste uke når vi skal snakke med en med utlagt tarm og spørre det spørsmålet. Hvordan driter vi egentlig? Tusen hjertelig! Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!